Så nå kan du bare glemme spillreflekskamera eller mobilen, for nå kan du ta bilder med kamera så små som knapper eller kulepenner. Det var et voldsomt stort spillreflekskamera du tatt med, også, med sånn lyd, men ja. Kanskje ikke alle som bruker det, men hva det du mener med dette? Magnus. Jo, altså Espen, vi går vel ned på kne for teknologien innimellom også, gjør vi ikke det? Med eller uten en søppelbøtte I nærheten, og dette jo et knefall for fremtiden, vil jeg si. Her har du et kamera inn. Når jeg møtte deg I stad, så kom du liksom sånn som du ser ut nå, og jeg skjønte ingenting. Du sa at du filmet. Ja. Ja. Hvor kamera? Ja, altså kamera, det flere kameraer. Jaha. Det et kamera her, og dette en og det filmes sånn som et dette. Eksempel. Ja. Ja, her har vi deg. Ja. Jeg leter etter kameraet. Ja. Det finner jeg altså ikke, og det var nå nettopp. Ja. Men du har prøvd et knapphullskamera, som vi kaller det, her oppe, og så har du en penn som også et kamera. Stemmer. Og det nytt. Dette det hotteste på kamerafronten. Ja, dette noe av det hotteste. Den her jo helt ny. Dette fra et selskap som heter Narrative. Den heter Clip 2. Mm. Jeg tror du kanskje har prøvd en tidligere variant her. Det altså, den kommer på markedet snart. Den lar deg filme ved at du trykker et par ganger, og den lar deg ta bilder. Du kan stille inn at du vil ta bilder hver 10. sekund, hver 30. sekund, eller hva det skulle være for noe. Og dette åpner muligheter. Åpner muligheter når vi ute og har det moro med gutta, eller når vi ute og leker med barna. For du får realistiske reaksjoner. Du får veldig virkelighetsnære reaksjoner. Ja. Det er ikke noe sminke. Nei. Det ikke så mye TV-studio. Ove Skåra, du kommunikasjonsdirektør I datatilsynet, og da vi skulle ta opp denne saken her, så tenkte vi at dette kan by på problemer. Du har også, som sagt, prøvd dette kameraet her. Ja, jeg måtte jo innrømme det. Jeg kjøpte et sånt kamera faktisk for 2 år siden. Og jeg brukte det en liten stund. Jeg synes jeg kom I en del ubehagelige situasjoner, og så ble det etter hvert litt uinteressant. Så jeg ga det bort til en kamerat av meg for 1 år siden, og jeg ringte han I går kveld og spurte hvordan bruker du det? Nei, det nok havnet I skuffen, for han opplevde nok det samme. Det nesten som et spionkamera, dette. Ja, og du kan tenke deg, hvis du sitter på bussen, og en fyr plutselig kommer og begynner å fotografere deg, eller hvis du, en fyr begynner å lene seg over nettbrettet ditt for å lese på det du sitter og ser på din mobil, så føler du at det noe som invaderende. Og den samme opplevelsen opplevde jeg at folk hadde, når jeg hadde dette kameraet på meg, for de lurte på, filmer du nå? Hvorfor trenger du deg inn I min privatsfære her, selv om jeg I det offentlige rom? Ja, og Magnus, du har jo tatt på det nok et hold på seg kamera, Google-briller, men altså, får du reaksjoner når du kommer sånn som dette her? Eller kommer med en sånn lite kamera som du ikke ser engang? Nei, altså, jeg hører jo på hva du sier, og nå har jeg jo tatt mange bilder av deg bare ved å blunke. Jeg vet ikke om du la merke til det, men så enkelt det. Ja. Nå blunket jeg igjen, og vips, så ser jeg deg et bilde av deg her nå. Ja. Men det jo også interessant, for dette Google-brillene her, de var stor hype for 3 år siden, og jeg skrev jo en blogg om dette her, og en journalist som fortalte at han syntes at dette ikke kom til å bli noe av, dømte jeg dødt, for jeg sa at dette kommer til å bli stort, men der tok jeg feil. Og det var nettopp på grunn av de sosiale reaksjonene, folk syntes det ser litt rart ut, og det oppleves som invaderende. Folk reagerer på det, så jeg foretrekker fortsatt, ikke dessverre kamera, men en mindre type kamera hvis jeg skal ta bilde, og jeg vil vise den sosiale interaksjonen der at nå tar jeg faktisk bilde. Bare for å avklare det, dette ulovlig på noen som helst måte? Nei, altså, jeg brukte jo det, kunne bruke det en hel dag, men jeg må si, jeg kom I noen situasjoner der jeg følte, det riktig om jeg har det når jeg går inn I butikken eller på apoteket? Du fikk et sånt behov for å skjerme eller ta den bort, fordi også for den det føltes ikke riktig. Men det ikke lov å snikfilme folk. Du kan godt gå på Karl Johan med sånn kamera og ta opp de bildene. Ja. Det går I første rekke på hvordan man publiserer, om man publiserer bilder. For åndsverksloven gjelder jo fremdeles, og man går rundt og knipser masse bilder av folk. Ja. Det nærgående portrettbilder, så det jo vedkommende skal jo samtykke til bruk av et portrettlignende bilde. Så du tror dette kommer til å regulere seg I sosiale setninger? Ja. At det ikke blir akseptert å gå og late, altså ikke vite om det blir Jeg tror I første omgang det ikke nødvendig å lovregulere det. Vi hadde I 1888, når Kodak kom med sitt første håndholdte kamera, en sånn kasse på den måten der, da sa de, you push the button and we'll do the rest. Da kom det opp
forbud mot å ha dette kameraet på badestranden. Ja. Det jo ikke forbudt i dag å ha kamera på badestranden. Nei, nemlig. Du enig i dette, Magnus? Ja, altså, vamos a la playa. Det klart vi skal på beachen. Så det er klart at det... Men jeg synes det sunn fornuft er egentlig det som gjelder, og det veldig viktig. Jeg har jo løpt rundt med denne type teknologi lenge, og jeg vil jo si det at det veldig viktig at vi ikke går for langt, at vi jeg tror det lurt å tenke, hvis det ikke var jeg som filmet deg, hvis det var omvendt, ville jeg da likt det. Og så går det an å sette på en sånn linse på mobilen, og ta veldig bra bilder uten å måtte investere 30 000 i et stort, tungt kamera. Nemlig. Du, her det så mye at dette her kommer til å bli et program her på God morgen Norge litt senere. Jeg går ut ifra. Du kommer jo tilbake, Magnus. Jo da. Tusen takk for at du kom også. Når vi tilbake så får vi besøk av Jarle Bernhoft. Og Inge